Hei, mitt navn Marie Ramsdal, og jeg jobber ved Innovasjon Norge sitt kontor i Madrid. På kontoret i Madrid så jobber vi både med store norske selskap og også mindre selskap. Og vi jobber med selskap i ulike faser, de som er helt i oppstartfasen og som akkurat har begynt å se på nye internasjonale markeder, og også de som har hatt lang tilstedeværelse internasjonalt og i Spania. Med personlige forhold og det å ikke gå rett på sak, så vær litt tålmodig, ta seg tid til en business lunch, en middag, prøv å bygge personlige forhold. Det kan ta litt lengre tid å komme til selve avtalen og salget, men det er relasjoner man bør legge litt tid i. Det er også viktig å unngå typiske stereotypier av hvordan spanjoler er. Det er ikke vanlig med siesta, og man spiser ikke paella og har lange lunsjer hver dag. Ja, i Spania så jobber vi innen forskjellige sektorer, og det viktigste akkurat nå det er fornybar energi, fiskeri og havbruk, grønn maritim sektor og landbruk.